Stan Lene. Jeg heter Camilla. Og vi kjører motocross. Jeg begynte egentlig å kjøre motocross fordi at jeg synes det er spennende, og du får skikkelig adrenalin. Og det er det jeg elsker med sporten. Og jeg begynte å kjøre fordi neste på rapporten min begynte å kjøre, så synes jeg det så kult ut. Og etter det har jeg bare elsket det. Det er en del jenter, men det er ikke sånn mangfold med dem. Vi mangler ganske mange jenter. Det var en sesong når vi fikk jenteklassen i Vestlandsmesterskapet at vi ikke fikk tellende poeng for vi var så få. Vi kjører som oftest ned her på Vestlandet, som oftest i Stavanger. Kjører på Karmøy i Haugesund. Og så kjører vi på Byberg i Stavanger og Elgan i Stavanger, nærme Sandnes. Og så kjører vi på Stord, har du sagt Bømlo? Og Bømlo. Og så kjører vi på Sotra, det er her i Bergen, det er på trening. Og her på Os med klubben vår. Det er vel vanskeligere når du er ny da, selvfølgelig. Ja, da er det litt det med å klare å gire og kløtsje og klare å liksom å bare... Time alt. Ja, time alt sammen, for det er veldig mye du skal klare å gjøre på en gang. For du skal liksom ikke se ned på giret og tenke hvilke gir du er i hele tiden. Og du kan ikke stoppe Nei. Og gire. Det går ikke. Nei. Jeg har blitt skadet. Jeg har knukket begge overarmene, men ikke på samme tid. Og jeg knakk begge beina i høyre under armen forrige sommer. Så har jeg hatt en skade hvert år. Men ikke denne sesongen. Så jeg håper på at denne sesongen blir skadefri.